vår skapare och vår frälse. Åh, tack att du är helig, du är ren. Du är fullkommen, du är bara god. Jag tackar dig för din plan för vårens liv. Bara god, har du sagt det ditt ord. Halleluja, vi tar emot ditt ord. Och vi säger tack Jesus. Samles om deg, tilbe deg, være sammen med deg, leve med deg fullt ut på alle måter. Takk her at du allerede har, du var her før vi kom. Vi trenger ikke å rope på deg for at du skal komme, for du er her. Hjelp oss Herre til å alltid forstå at du har ikke gått noen steder. Du er hos oss hele tiden, men det er bare vår kapasitet til å forstå det. Den er variabel. En sak Herre, at du hjelper oss til å koble på og kjenne ditt nærvær. Amen. Kjennes litt sånn på lyden, for eksempel sånn lyd. Er det plagsatt? Ikke forlasse. Vi får prøve. Så jeg prøver å holde den litt lenger ned, kanskje. Hjelp til? Ja. Mye bedre. Ja. Ok. Bra, skal vi se. Ja, jeg må passe på det å si igjen, at det er veldig godt å være her. Det er liksom, det er lenge siden vi hadde ballangs her nå. Det er jo nesten et halvt år, er det sant? Nei, nå er det du. Det er jo litt sånn... Ja. Og det er sånn, man er litt sånn blandet i følelsen. Man er sånn, ok, Gud, hva... Altså, man kommer med en sånn forventning at man nesten ikke tør å komme. Ikke sant? Det er sånn, åh, tør jeg det her? Jeg ønsker i begynnelsen når vi... Når vi hadde de første møtene hvor det gikk en brata løs her, så husker jeg, jeg pleide å si noe mer, sånn at jeg ville kjøre mer, da. Og det pleide jeg å si, fordi at du kan si at dette her med karakterer, altså hvordan du på en måte bare hives ut i noe som du egentlig ikke har kontroll på. Og så, jeg husker da jeg var barn, så pleide jeg så bare, jeg kan ikke få bra karakterer, bare ikke sett meg igjen, for det er bare helt usant. Jeg husker de satte meg i karakterer, og så sa han der, en lam som driver og prater, og så «Vil vi kjøre mer, da?» Jeg tror sånn at det var svenske alle sammen, jeg vet ikke om det. Og da var jeg sånn, og jeg skrek «Nei!» Og alle andre ropte «Ja!» Og jeg ble jo overdøv, altså det var jo en runde til, og jeg var jo så svimmel etterpå, altså det var jo helt, og det er litt sånn å være i badegangen. Du blir litt svimmel etterpå. Men det er en god type svimmel. Ja. Absolutt. Og det er sånn, når vi snakket om det litt her i forkant, flere av oss, at vi som har vært her noen ganger, vi har kanskje noen forventninger, vi har kanskje noen, hva var ordet for noe? Altså vi tenker at nå skal det skje sånn for sånn som det siste. Og nå skal det skje, og nå blir det, og så blir det sånn, og så, ikke sant, denne gangen skal jeg, dette her med, og så kommer han og sier, ja, men nå kommer det alltid til å være sånn, og alltid til å være sånn, og så, jeg satt her i sted, så sier jeg til Bjørn, og sier, du, se, det er forskjell her. Han bare, ja. Har du sett det blomsten under prekestolen her borte? Åja! Og jeg satt, ja! Jeg hadde forventning til, for jeg vet ikke hvor mange her jeg kramlet med den blomstergreia, men jeg var så litt sånn på halv tolv, lamma oppi den noen ganger. Nå har jeg ikke noe lamma oppi. Legg noen mamma på den siden her, da. Men liksom det her med at mamma tenker jeg skal se sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn, med Gud, så er det... Han vet hva vi trenger i dag. Og det er så viktig at vi tar tak i det vi trenger i dag, for å gå sammen med ham på en rent måte. Og jeg har opplevd ganske mye siden jeg var her sist.
på godt og vondt. Og en har vært igjennom, man går igjennom liksom det her med at man jeg ønsker å se Jesus mer. Jeg lengter så inderlig etter å bli kjent med han enda sterkere. Nå har liksom vært, ja, er det 22 år, i hvert fall 22 år siden jeg møtte han første gang. Og jeg trodde jeg visste hvordan han var. Og så ser jeg at etter hvert som tida går, så ser du det at Jesus er så mye mer. Han er bare så mye mer. Og jeg kjenner hvordan også jeg hele tiden trenger å justere meg utifra hva skriften sier, og utifra hva han viser meg. Så er det sånn, vi er jo kanskje på forskjellige stadier i livet, så jeg håper jeg kan kanskje formidle noe av det som jeg opplever i hjertet mitt. At jeg kan ta det med da, inn i noe av det som jeg føler han har liksom lagt på hjertet mitt. Jeg er veldig opptatt av alt som har med Guds liv å gjøre. Veldig opptatt av bønn. Jeg er ikke en sånn bønnemenneske som ligger i timesvis, men jeg ber mye. Men jeg er opptatt av at jeg ønsker å ha bønner som jeg har ikke lyst til å bare skyte i blinde, forstår du hva jeg skal si? Jeg har ikke lyst til å bare sånn, ja, Gud, halleluja, det går bra, et eller annet sånt der, som bumper av et eller annet slag. Og det her er heldigvis ikke så mange som driver med det, men det er fort gjort at jeg sitter og ber, og så tenker jeg på hva jeg skal til middag, og så tenker jeg på alt mulig annet samtidig, og så er jeg liksom ikke koblet på. Det er bare jeg som har det sånn, antageligvis. Men jeg ønsker at bønnelivet skal bli rikere og sterkere. Jeg ønsker å høre ham bedre. Jeg ønsker at bønnelivet skal være en dialog, og ikke en monolog. Jeg ønsker at det skal være at jeg får lov til å være i hans nærvær, og få lov til å bare tenke at han er nok. Og det er liksom en sånn greie, at Jesus er nok. Han er den han er. Han presenterer seg, ikke sant? Og Gud sier, når Moses sier hvem skal jeg si har sendt meg, så sier han jeg er. Du skal si at jeg er, har sendt deg. Så han er. Og så legger vi til, ikke sant? Jeg har jo snakket om det, vi legger til. Han er vår helbreder, han er vår rådgiver, han er vår lege, han er vår alt mulig forskjellige ting og tang. Han er vår forsørger, han er vår ekte mann, han er alt. Ja da! Men hva må stoppe på det? For han selv sa, du skal si at jeg er. Han sendte det. Og han er den som er. Og så tenker jeg, hva skal jeg gjøre med det? Fordi at jeg selv har hørt og lest, og kanskje til og med selv undervist i når det gjelder bønnelivet, på dette med at, ikke sant, selvfølgelig den som ber, han får, den som leter, alt dette her. Men det finnes en dimensjon av dette med bønn, som handler om å være bare der uten å be om noe som helst. Uten agenda, uten tanker, uten noe som helst annet, og bare den her, Jesus han sier, altså det er en som sier, han sier det på engelsk, og det høres mye bedre ut på engelsk, han sier at Jesus sier, I just want to be with you. Jeg vil bare være sammen med deg. Det er det som er mitt hjertes lengse. Og kan du si, så tenk meg fort, ja, men vi kommer løpende inn, og Gud, du får hjelpe oss med det, og med det, og med det, og med det, og hjelp dem, og hjelp meg med sinnes fornyelse, og hjelp meg med alt mulig rart, men han sier, ja, men I just want to be with you. Jeg vil bare være, kan ikke vi bare være, for jeg er. Og det er sånn, jeg bruker sammenligninger som dette her med at ikke sant, jeg er jo velsignet med at jeg har en ekte mann som holder ut med meg. Og det som er liksom med, når du har vært i din egen bevegelse 30 år siden vi møtte hverandre, det er helt merkelig hvordan den tiden har flytt. Vi var ikke frelste på det tidspunktet, vi ble frelst etter hvert. Gifta oss til slutt, og
Et år etterpå blir jeg frelst, og et år etterpå blir vi frelst. Og vi har hatt en vandring i det å bli kjent med Jesus på hver vår måte og sammen. Og veldig ofte så er det noe med dette her med at når jeg kommer hjem og jeg er sliten der ting, og så han kan kanskje komme hjem fra jobben, han er sliten, så har du dette lille øyeblikket. Jeg vet ikke om noen av dere kjenner til det der øyeblikket, hvor man bare stopper midt på kjøkkengulvet og bare sier, kan jeg få en klem? Kan jeg bare få en klem? Og så står man der, bare i denne klemmen, og er. Kanskje for noen av dere er det fremmed, kanskje for noen av dere, men allikevel så er det for meg, så er det på en måte litt sånn, jeg føler at Jesus han inviterer oss inn i denne relasjonen, og vi kan stå tett inntil ham i en omfavnelse, selv om han er hellig, så inviterer han oss inn til å bare være. Og det er jo litt skummelt å snakke om akkurat disse tingene, fordi at altså jeg kan fort, tunga mi kan fort snuble litt her. Men det er jo noe merkelig med det at vi som hans folk kommer løpende inn i bønnerommet fordi vi skal ha noe hele tiden. Vi skal ha lønn. Ikke sant? Nå skal jeg være i tilbedelse for at Jesus skal vise meg kunnskapsord. Nå skal jeg være i tilbedelse for at Jesus skal gi meg et sterkere profetisk gave. Nå skal jeg være i tilbedelse og være sammen med Jesus og være alene med ham. Og når jeg er alene med ham, så kanskje jeg får se syner og åpenbaringer. Åh, Jesus, vi skal det. Og nå skal jeg være alene med ham, og så skal jeg være alene med ham. Så kan du si, lønna mi, den skal være hva du enn er du egentlig ønsker deg. Men er ikke det litt feil? Å være så nær Jesus for lønning. Det er et yrke. Jeg kjenner så mange mennesker som sier at, vet du, jeg må sette meg ned med Jesus nå for å møte, for å få et ord. For jeg må ha noe til møte. Nå må jeg sette meg ned, jeg forbereder, jeg skal være sammen med Jesus nå, for jeg må ha noe til møte, og det er veldig bra det. Men det må være livet ditt som kommer ut når du skal tale. Ikke bare være intim her med Herren og bare, åh, Jesus, gi meg det jeg trenger, gi meg det. Altså, jeg tenker, han er nådig, så han gir oss. Men kan det være at det ikke er helt sånn han hadde tenkt at relasjonen skulle være hele tiden? At det alltid var min payoff for å være sammen med Jesus. Bli frelst, og så får du alle vi har, og det er så mange premier, og det er så mange gullmedaljer, og det er alt mulig rart, bli frelst. Ja, Gud, hva er det når vi jugger? Bli frelst, så begynner bråket. Ja, det gjør det, fordi at vi har en fiende som hater Gud og alt som han står for, og i det øyeblikket du blir født på ny, så er du på den lista på fiendskap, fordi da ligner du på Gud. Fordi du er skapt i hans bilde. Det er meningen at vi skal være. Så når du kommer, så kommer Kristus i deg, og da er det en som freser og bare sier, sånn, nå kommer det der, det lukter kristendoms blod. Det kan hende du synes at jeg er litt hard i talen min, men jeg synes vi må være ærlige med hverandre, at når vi er, altså vi har forskjellige dimensjoner, noen ganger så skal vi krige, noen ganger så skal vi faste og stå, noen ganger skal vi proklamere, noen ganger skal vi tale ut, ikke sant? Noen ganger er det vi skal, det er en type bønn. Og så har du denne her, hvor du da skal bare bruke tid i lovprisning og i lovsang og bare være i den. Andre ganger skal du være i stillhet og lytte. Noen ganger så kommer du frem for ham med bønnebegjæret ditt i ditt lønnkammer, og du snakker med ham, og du taler hemmeligheter i ånden. Det finnes så mange dimensjoner av bønn. Men det finnes altså den her, hvor du kan få lov å være sammen med ham som er. Og jeg ønsker deg. Jeg ønsker å kjenne ham på den måten her, fordi det står at han er brudgommen. Det betyr jo at jeg er bruden.
Det betyr at jeg har lyst til å innta den plassen, den Maria-plassen. Ved å sitte der ved Jesu føtter og bare beundre han som jeg faktisk skal tilbringe resten av mitt liv med. Innta den plassen. Er det noe gærent med Martha? Nå skal jeg ikke preke om Martha, men er det noe gærent med Martha, liksom? Martha slapp jo han inn. Satt han fra seg på en stol og gikk og begynte å ordne noe annet. Mens Maria tenkte, nå har jeg Jesus her. Han er her. Rett foran meg, og han sitter still. Og jeg kan få lov til å høre på stemmen hans. Jeg vet ikke hva slags blikkutveksling de hadde. Jeg har ingen anelse, det kan vi bare tenke oss. Men den her utrolige prioriteringen av bare å være der hvor Jesus er. Det vanskeligste du kan be en kristen om er å sitte stille. Ja, vi må jo gjøre! Ja da. Men Jesus har først og fremst kalt oss til å være helt inn til hjertet hans. Så, med det i bakhodet, skal jeg se om jeg klarer å komme meg litt videre. Vi skal lese i Matteus evangelium. Jeg skal lese et par, tre steder her. Jeg er ikke sikker på om jeg kan liksom ta alt, men du kan jo studere videre selv. Men det står, jeg skal til Matteus evangelium, kapittel 26. Og fra vers 6. Jesus blir salvet i Betania, står det i min overskrift. Det høres ut som du begynner å nærme dere. Matteus 26, fra vers 6. Matteus kapittel 26, og vers 6. Men da Jesus var i Betania, i Simon, i Spedalskes hus, da kom en kvinne til ham med en alabasterkrukke full av kostbar salve. Den helte ut over hans hode mens han lå til bords. Men da disiplene så det, ble de harme og sa, hva skal denne sløsingen tjene til? Salve kunne jo vært solgt for mange penger og gitt til de fattige. Men da Jesus merket det, sa han til dem, hvorfor gjør dere det vanskelig for kvinnen? Det er en god gjerning hun har gjort mot meg. De fattige har det alltid hos dere, men meg har det ikke alltid. For da hun helte denne salven ut av mitt legeme, gjorde hun meg i stand til min gravferd. Sannelig sier dere, hvor som helst i hele verden dette evangeliet blir forkynt, skal også det hun gjorde fortelles til minne om henne. Så skal vi, hvis jeg er riktig her nå, så skal vi til Johannes evangelium, kapittel 12. Johannes han skriver om stort sett det samme. Det står også i Matteus, både Matteus og Markus og Johannes skriver om akkurat det her. Kapittel 12. Seks dager før påske kom så Jesus til Betania, der Lazarus bodde, han som han hadde reist opp fra de døde. Der holdt de et festmåltid for ham. Martha vartet opp, og Lazarus var en av dem som lå til bords sammen med ham. Maria tok da et pund ekte, meget kostbar nardussalve og salvet Jesu føtter, og hun tørket hans føtter med sitt hår, og huset ble fylt av salvens duft. Da sier Judas Iskariot, en av disiplene hans, han som skulle komme til å forråde ham, hvorfor ble ikke denne salven solgt på 300 denarer og pengene gitt til de fattige? Men dette sa han ikke fordi de fattige lå ham på hjertet, men fordi han var en tyv. Det var han som hadde kassa, og han tok ut av det som ble lagt rundt. Og Jesus sa da, la henne være. Hun har gjemt
dem til dagen for gravferden min, for de fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid. Vi stopper der. Jeg hadde lyst til å lese begge, den siste også, den sier omtrent akkurat det samme. Og det som foregår her er jo det at i forkant har jo Jesus, han har jo da vekt Lazarus opp ifra de døde. Sant? Og så, det er selvfølgelig stor glede det, og så er det da en fest i Simons hus. Og Simon, de mener at Simon var antageligvis faren til Lazarus og Maria og Martha. Og at han hadde vært spedalsk, og at Jesus hadde helbredet ham underveis. Men det var da i den spedalskes hus. Og i denne prosessen her så kommer altså Maria. Og Maria, hun hadde jo allerede en fartstid med Jesus. Hun hadde sittet ved Jesus føtter og så videre. Her kommer hun. Og så tar hun, jeg er ikke sikker på om hun vet helt hva hun egentlig holder på med, men hun er ledet av Gud til en form for tilbedelse som er så ren og så vakker. Hun tar det som er mest dyrebart, en sånn krukke med nardussalve i den så stor mengde. Det var altså tilsvarende en årslønn. Hvis du tenker på tilsvarende en årslønn per dags dato, den er et eller annet sted, det spørs litt hva slags utdannelse du har, eller om du har noen form for stønader og ting å ta, men den ligger på et eller annet sted rundt omkring, la oss si rundt 400 000, noen er det 500 000 da, la oss si det noe sånt. Så tenker du å tenke, ja, men ikke gjør det. Men det er ikke viktig, men en årslønn. Det er mye mulig at du hadde spart den til pensjonen sin. Det var mye mulig, det var arven hennes. Det var mye mulig at dette var penger som hun kunne brukt på hjemme, og disiplene de påpekte det. Jeg mener, jeg skulle sløse det på Jesus. Du kunne jo solgt det. Du kunne fått penger, du kunne fått favør, du kunne fått profitt ut av det, du kunne fått noe ut av det. Skal du sløse bort arven din på Jesus hele, av alt som du liksom har sikret deg, av liksom den pensjonskontoen din, alt dette her, det som skulle være familiearven, det som skulle du sløse alt på Jesus? Har ikke han fått nok, liksom? Han er jo salvet fra før, ja. Og de som kritiserer henne, det er jo disiplene. Det er jo disiplene. De sitter der og ser altså der Maria kommer med denne flaska, og får en sånn flaske for å i det hele tatt kunne helle noe ut av den, så må du knekke halsen på den. Du må bryte den i stykker. Det er ikke litt sånn du kan bare helle. Den må ødelegges for at salven skal komme ut. Så hun tar denne her, og hun knekker den, og hun heller alt sammen over Jesus. Hodet, og han sier også legeme, så jeg går ut ifra, det er ikke bare hodet som er legeme, nei. Og det er også føttene, så hun søler skikkelig i sin tilbedelse. Hun tar det beste hun har, alt hun eier hun har, det tar hun altså bare sløser opp på Jesus. Hun ber ikke om noen ting. Det er ikke sånn, Jesus, nå gir jeg det beste jeg har, så nå må vel jeg få lov for bønnesvar. Det er ikke sånn at du liksom, Jesus, kjenner du, du lukter så godt, ikke sant? Og det er jo helt fra høysangen det her, og dette er jo så utrolig bibelsk, og det er så vakkert, og det er så herlig, ikke sant? Det er jo bare sånn, Jesus, kjenner du duften av nardussalven, og alt mulig, og du må her liksom offre alt for deg. Jeg har gitt deg alt, så nå skal jeg ha. Det er ikke sånn det funker med Jesus. Denne typen måte å tilbe på, denne typen måte å være sammen med Jesus på, å være i dialog, å være i samtale med ham på, det er en samtale helt uten ord. Vi bare utøser det mest verdifulle som vi har kunnet klare å finne i takknemlighet. Jeg vet ikke om hun tidligere har gått rundt og i huset og tenkt, hva kan jeg? Altså, jeg er så takknemlig for
sløser av så mye at disiplene blir skikkelig sure. Hva er poenget med dette, Jesus? Hvor der kan jeg ikke liksom sule sånn, om vi tar hvor vi vasker årene, liksom, jeg vet ikke hvem som vasker klær til Jesus, ja, men ikke sant, det er sånn, ja, men uff, så upraktisk, det er så mye greier, hva er dette for noe? Og denne dama, hun går jo og gjør ting som hun ikke har lov til, vet du, hun er jo ikke en av de sittende, hun er jo ikke en av de høye heldige. Hvordan kan du tillate det her, Jesus? Hvordan kan du tillate henne å være så nær? Hvordan kan du tillate henne å slippe ned håret, som er faktisk synd, og tørke føttene dine? Hvordan kan du tillate det her, Jesus? Du må jo skjønne det at du er jo, hun gjør jo alt feil. Men så sier Jesus, ja, men hun gjør alt riktig. Bønn har så mange fasetter, inkludert det å sløse tida si på Jesus. Søk først Guds rike. Ja, men jeg har så mye å gjøre. Jeg har så mye å gjøre. Du skjønner. Vet ikke hvordan dagen min ser ut. Den er helt. Jeg har jo ikke tid. Jeg finner jo ikke tid. For at det, ja, men kan du ikke sløse litt tid på han? Er det bortkastet tid? Sløse litt tid. I dag skulle jeg egentlig, jeg er sånn som Luther, han sa et eller annet greie med at i dag har jeg så mye å gjøre, at nå må jeg ha minst 5 timer i bønn, sa han. Er ikke det å sløse med tida, når du har så mye å gjøre? Jeg var et sted, jeg skulle preke, og avtalen var at vi skulle be først. Altså, hvis du ber klokka 7, og så begynte å møte 7:30. Og de holdt på da, ikke sant, med det at de skulle justere lyd, og ditt og datt opp og ned, og frem og tilbake, og det som, nå har jeg ikke med monitor, og alle og sånt. Så finnelige vasa, så det er sånn der, ja, nå blir tørre opp der, men tenker jeg, nei, det er ikke tørre, og da, åh, kjære Gud, og de slet, altså. Opp og ned, frem og tilbake, opp og ned, frem. Det er bare ikke snakk om å få dette til å holde seg i det hele. Og jeg sto der klokka 7, og sa, la ta ro. Nå, time out. Ja, nei, vi skal justere lyden først. Er det ok, vi kan vente litt. Jeg ventet kanskje 5 minutter. Og så tenkte jeg, tok jeg med meg hele bønnebiten min, holdt jeg på å si. Og så gikk jeg ut, og så tenkte jeg, ja, ok, greit. Da får det være som det er, for hvis jeg får bare finne ut av meg lyden, for å være det samme. Så kommer teknikeren, og så sier han at, ja, men jeg vet hvordan dette her er. Så sier jeg til deg, vet du hva, sier jeg, hvis vi hadde bedt først, så hadde den lyden ordnet seg på 0,6. Hvis vi hadde tatt den tida, om det var 5 minutter, til å be først, så hadde ikke dere knotet så fælt seg. Så neste gang, så gjør vi det sånn som vi skal gjøre. Søk først Guds rike, så dere får alt det andre i tillegg. Gå inn for ham først, så ordner ting seg. Og det ble et bra møte, altså. Det gikk bra allikevel, for det er en lydhjert nådig. Men det er liksom noe med dette her med at, vi kan godt sløse litt tid på Jesus. Er det ikke verdt det? Jeg vet, når vi har møter, ikke sant? Ja, nei, å nei, nå har det gått lenge. Å, kjære, å nei, nå skal jeg gå lenge. Oi, oi, oi. For meg, jeg har jo satt på potet når jeg skal hjem, og det er liksom ikke grenser på en måte på. Og det er mange som ikke vil på samme møter som det her, fordi de er så lange. De er så lange, skjønner du? Jeg har ikke tid til det. Det som er inn nå, det er at du skal ha 20 minutter sprekner. Du skal ha 20 minutter sprekner, og du skal ha liksom bare, du skal ha, altså egentlig så er det litt sånn, jeg har sett møteprogrammet, jeg har sett liksom det som møteleder og sånn, da får tildelt, ikke sant? At ja, det er 3 minutter med det, og så er det 2 minutter med det, og så er det 8 minutter med det, og sånn og sånn, og da går det akkurat opp i etter det, går det akkurat sånn, så har vi akkurat et kvarter der, og der kan du putte inn en sang. Hvor lang er den sangen? 3,5 minutter? Nei, det går ikke på kuttene. 3 minutter. Altså, jeg tuller ikke det er sant. Det er jo helt... Hva? Hvor er den hellige ånd i det her? Men hellige ånd, da kan du godt gjøre det sånn som går og snakker om, bare slå ut hele gjengen før møter deg. Kan ikke han få lov til det? Er han ikke verdt det? Han har vært tida vår. Sløse. Sløse. Jeg elsker det. Sløse. Jeg liker det. Så bare for en sånn liten parentes, da, for deg som er sånn litt bibelfrik, så
Har du dette her, altså det står jo om denne kvinnen også i Lukas i kapittel 7. Og de fleste andre vet det sikkert, men for dere som ikke vet det, så skal du få litt informasjon. Lukas 7, så står det om kvinnen i Simons hus. Lukas 7, og her fra vers 36. Synderinne. Noen påstår at du var prostituert. Det vet vi ikke.
Vi er så veldig kjappe til å si det alle rare tingene våre når vi tenker at det kanskje kunne være. Jeg kunne godt vite hva slags synd du var i. Det vet vi ikke. Men det står at du var en synderinne. Og det står at Jesus tilga henne alt sammen. Hvorfor? Fordi du sløste. Rett og slett fordi du sløste. Fordi du tenkte, jeg må bare være sammen. Jeg må bare være der hvor han er. Jeg vet at jeg risikerer alt. Jeg er sammen med fariseer og skriftlærde og alle disse menneskene. De kommer til å dømme meg nedenom og hjem fullstendig. Og det gjorde de også. Men hun brydde seg ikke. Hun brydde seg ikke det hele tatt. Og så kan man si, dere menn, dere tenker kanskje, ja, herligheten, ja, det er disse damene, ja, de vet jo hvordan vi skal stråle oss, de rålene, de sløser jo bort lønninger, og jeg vet ikke hva. Men du skjønner at disse historiene har fått plass i Bibelen for å lære oss. Det er ikke for at du bare skal ha et eller annet, at vi ikke har noe bedre å putte inn i Bibelen. Dette er for å lære oss om de som faktisk har sett hvordan det er å sløse over Jesus og bare kaste seg fram og ta tak i det man skal ha. Det er rett og slett bare, jeg må bare være sammen med ham. Jeg må bare være sammen, jeg må bare få lov til å utøse min kjærlighet på den eneste måten jeg vet hvordan. Jeg bryr meg ikke om hva dere mener, om dere synes jeg bråker, om dere synes jeg søler, om dere synes jeg hyler, om dere synes jeg er bustete på håret, om jeg har feil klesstil. Uansett hva dere mener, jeg må bare utøse min kjærlighet over Jesus på beste måten jeg kan. Og jeg tenker, hvorfor kan vi ikke få lov til det i Guds forsamling og bare være sånn som vi er? Noen hopper, og noen spretter, og noen ligger flatt, og noen synger, og noen... Altså, nå ble det sånn at det ikke var lov å være seg selv i Guds menighet. Kan vi ikke få sløse litt, da? Amen. Ikke sant, det er sånn... Jeg synes det er sånn... Jeg snakket om Martha og Maria på tirsdag, var det? At jeg liksom, den der, Martha, hun er sånn der, at hun sier liksom, ja, hun kritiserer søstra si. Så det er liksom, la, sånn, hun sitter bare, jeg gjør ingen del, de bare skal bare være så fanatisk, og alle ting må ordne seg. Kritiserte søstra si framfor Jesus. Og så sier hun, midt i kjerka. Det var jo det vi gjorde. Jesus, se på hendene. Så måtte vi på. Jesus. Hun der sløser mot alt sin, de skal da ikke jobbe da. Må vi få gjort noe her? Kommer ikke du da? Ingen blir frelst, nå skal du da sitte her og hope. Går jo ikke an. Men det finnes en balansegang her, ikke sant? Fordi at det er en tid for arbeidet, og det er en tid for å sitte stille. Hvordan skal du bli kjent med Jesus hvis du er ute og roter hele tiden med et eller annet prosjekt? Ikke sant? Det er jo at det er jo... Jeg er jo heldig med det, ikke sant? Siden jeg reiser en del, så gjør man en ny hver morgen. Det er bare fantastisk! Men allikevel, så er det sånn at jeg kjenner jo ham fordi at vi har vært sammen lenge. Vi bruker jo tid sammen. Om det så er å sitte bare rett foran TV-en og bare gå og soppe, så er det utrolig fint det også. Vi bruker tid sammen. Og Jesus han sier liksom, hallo, kan vi... Kan du stoppe opp litt grann? Jeg ser at du har lyst til å gjøre ting for meg fordi du elsker meg. Men jeg har lyst til at du skal være her i mitt favntak. Jeg husker som nyfres, så synes jeg det var så klissete. Veldigte greier. Jeg kunne ikke fordra dette med nåde heller. Jeg synes det var slitsomt. Jeg synes det var så veldig sånn, skal vi liksom bare sitte her? Vi må jo gjøre noe! Ja. Men først må du sitte. Først må du sitte med han som er. Og vi er så opptatt av, og jeg elsker det der med at vi skal disippelgjøre, vi skal utruste og alt dette greiene her sånn, men vi må ikke ha en feilbalanse i det her. Og når vi er sammen med disse helgene, så er det sånn, ja, men nå blir det verden som skal være gallagen da, med drippet der. Nei, det... Ja, er du ute og evangeliserer? Nei. Nei. Ja, men da har du liksom heftige sånne liksom bedre for jordkloden og miljøkrisen. Nei. Ja, men det er litt sånn at du har sløst bort en hel
tida siden han ga hele livet sitt for hver og en av oss. Han elsker oss. Jeg har delt en historie her før, jeg vet, men jeg har lyst til å dele den igjen, fordi at den sitter så i hjertet mitt. Så, og den, det var en ame som fortalte akkurat at hun hadde hatt et syn. Og i dette synet så opplevde at hun var på en måte tatt inn i tempelforgården og alt det som var rundt det. At hun ble på en måte, ja, det var en drøm eller hva det var, så hun var da ute av sin egen kropp, og så ble hun bare plassert rett inn i tempelet og forgården og alt det som var der. Og hun så folk, og de brente røkelse, og de tilba, og de sang lovsanger, og hva mange hun kjente igjen også av kjente mennesker som har jeg vet ikke om de lever nå, eller hadde levd, eller hva det var, i hvert fall. Hvertfall sterke mennesker som går med Gud, da. Hvertfall hun så hvordan disse stressa og kava og ordna, det var røkelse, og det var masse greier og styr og i forbund og i forgården der, sånn. Og så plutselig så opplever hun det at hun blir tatt med videre inn i det aller helligste. Og sånn, inn i det aller helligste, ikke sant? For det er altså, inn i det aller helligste, det er jo... Det er jo der er Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Der er nådestolen, der er tronen, der er aller helligste. Du er liksom så tett innpå Gud som det går an å komme. Og i det hun kommer inn der, sånn på en måte å se, da, så får man se Jesus, og han sitter der, han er så hyggelig. Han skinner, han er så vakker, som du bare kan klare, altså, det finnes ikke ord for den skjønnheten han utstråler. Han sitter der så rolig, og bare stråler, og har hvite klær, og er bare, det er som får vondt i øya. Men så skimter han, det er noe i fanget til Jesus. Så hun går nærmere, og så ser han at det er et menneske som ligger der med hodet i fanget til Jesus. Bare hodet i fanget. Og så sier han, hvordan i alle dager kom du inn her? Og vedkommende som har hodet i fanget til Jesus, så løfter bare på hodet og svarer, og denne historien er på engelsk. Men hun sa dette, I just loved him. Jeg bare elsker ham. Det er en dimensjon som er veldig vanskelig for oss kristne å forholde oss til. Ja, men skal vi ikke inn der for å få noe? Skal vi ikke inn der for å bli utrustet? Skal vi ikke inn der når vi får forbønn og Guds kraft kommer over oss og vi faller? Er det ikke for at vi skal få noe? Er det ikke for at vi skal... Er det ikke liksom, når det kommer frem til forbønn og vi kaller opp for det ene, det andre, det tredje, det fjerde, liksom, kom du som ønsker å bli helbredet, du som ønsker litt av. Vi kommer for å få noe. Gjør vi ikke det? Ja. Og de gjør ingenting det. Det er flott det. Og du gjør det. Altså det du har vett på å gå til forbønn. Det er jo bare et mirakel, bare det noen ganger. Men hvordan kan det komme bare fordi at jeg har bare lyst til å gi en tilbakemelding til Jesus på at jeg har bare lyst til å bare ha deg. Du er nok for meg. Om jeg aldri får et eneste bønnesvar. Om jeg aldri ser noen frelst, om jeg aldri blir helbredet, om jeg aldri opplever en eneste nådegave, om det aldri noensinne skiler på ryggen på angstmerslag, om jeg aldri kjenner ditt nærvær på noe som helst vis, liksom det er sånn, uansett, så er det du er mitt mål. Jesus skal ikke være middelet for å nå et mål. Han skal være målet. Han skal være målet for alt vi er, alt vi gjør. Og gjennom det, så blir vi preget av han på en sånn måte, at når vi begynner å være sammen med han, jo mer vi er sammen med han, jo mer ligner vi på han, og da begynner vi å gjøre hans gjerninger uten å tenke oss om. Og plutselig så har vi gjort de tingene som vi bare ikke har verden sammen med oss. Nå skjønner vi her. Så er det Jesus gjennom deg som utfører alt sammen, og så er det han som får ære. Takk. Du skjønner at jeg ikke har noe imot at du gjør ting. Det er ikke det det handler om. Men jeg tror det finnes et rop ifra Jesus. Kan du ikke bare sitte litt her sammen med meg? Jeg savner deg.
savner deg. Men jeg ser her med at du bare er hos meg. Det kan bli ganske ensomt når alle er ute og jobber hele tiden, og du sitter der og venter. Jeg tror ikke Jesus akkurat er ensom, altså, men han ønsker å være sammen med oss. Ikke nødvendigvis for å reparere oss og alt det her. Men rett og slett bare si det at vet du hva, du er bra nok. Og det er deg jeg har lyst til å tilbringe tid med. Så jeg tenker, det er ikke noe annet som lenge jeg har pratet. Du har vært veldig utholdende i forhold til tid, og det er ikke alltid vi har så lange ting som skjer før jeg går ut og taler, men allikevel så er det sånn, jeg synes det er godt å sløse litt med tida. Jeg synes det er godt å sløse litt med min oppmerksomhet i forhold til Jesus. Og når jeg ser Jesus i dere, så har jeg lyst til å sløse bort litt tid sammen med dere også. Så er sløsing et dårlig ord. Ikke når du gjør det på det som er rett. Ikke sant? Det å bare, liksom, ja, nei, jeg må, nei. Kom og sitte litt her. Bare være litt her. Vær. Plutselig så kan det hende at når du reiser deg, så er det noe med hvor ble det av det problemet? Jeg hadde vondt, men hvor ble det av det? Jeg hadde egentlig noe jeg skulle spørre Jesus om, men nå har jeg egentlig ikke noen ting å spørre Jesus om. Fordi at han fyller all vår trang i seg selv. Så ja, vi skal bli utrustet, men vi skal sløse bort masse tid på denne helgen. Jeg har lyst til at Jesus skal være sendt. Han skal være det du fester blikket på. Jeg har lyst til at gjennom denne helgen her, så skal vi hjelpe oss til å bare være der og innta denne Maria-plassen, og denne dimensjonen av denne ukjente synderinnen, og denne Maria som bare sløser, bare utøser det beste vi har. Så det er ikke noe dammerende mannfolk som liksom har gitt slipp på noen ting i sin lovprisning da? I hvert fall. Det er en litt annen måte å gjøre det på. Deres var å slippe garna. Deres var å gi slipp på familiebedriften, når han sa følg meg. Deres var å si det at, vet du hva, jeg følger deg hvor som helst, om jeg så må dø for deg. Men også sløste og sløser på sin måte. Men kan du si, det er jo ikke sikkert alle har håret nok til å tørke føttene til Jesus her. Men de fleste av oss har tørt nok. De fleste av oss har kjærlighet nok til å si, Jesus, jeg vil bare ha deg. Så det gjelder oss alle sammen at det la oss bare gå inn i denne helgen her med en sånn tanke at, vet du hva, det er ikke bortkastet tid. Det er ikke sånn, å, jeg fikk ikke noe. Halleluja. Du fikk ikke noe, men du fikk ham. Og hvis du reiser herifra, jeg vet ikke når du reiser, men når du reiser, hvis du reiser herifra, og Jesus har blitt litt større for deg. Han er litt mer verdig. Han er litt mer viktig i livet ditt. Han har fått litt mer av tiden din. Du har fått lov til å kjenne at du blir litt mer kjent med ham. Da tror jeg dette har en av de beste helgene vi noensinne har hatt. Yes. Men den nydelige sangen ved Jesu føtter er stille stille. Når ordet kommer fra hans egen munn. Den dimensjonen må vi ha litt mer. Og gjennom det så fødes nye ting. Ser jo noe nytt. Spirer fram. Gjennom det. Der. Der har jeg lyst til å leve. I den strømmen. Der hvor Jesus er størst.
Og min tid tilhører ham. Har du det bra? Så nå har jeg satt kursen. Det er noe med å sette kursen på hva jeg, på en måte, hva jeg kjenner at Jesus har lagt i hjertet mitt i forhold til hva han lengter etter. Vi lengter etter, ikke sant? Åh, så kommer vi på, åh, ditt og datt. Vi lengter etter, men hva er det han lengter etter? Han lengter etter tid med deg. Rett og slett tid med deg. Og i den prosessen, så hvis du ønsker forbønn for helbredelse, kan du sitte rolig, hallo, til Jesus får gjort det han ønsker å gjøre. Ikke, jeg har tro for å bli helbredt, ja, halleluja, så går jeg gjøre et eller annet. Kan du sitte stille? Når han slår deg over enda i sin kjærlighet, kan du være så snill og ligge stille til han sier at det er greit, du kan reise deg opp igjen. Kan du være så snill og la han få lov å gjøre det han er best på? Han forandrer liv. Opp og stå! Opp og stå! Vi ber sammen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Så jeg forventer egentlig at alle sammen kommer til forbønn jeg opp. For og med hverandre og alt det her. Det er liksom ikke sånn, ja nei, hun nevnte ikke min greie, nei. Men du, alle. Alle. Alle, vi trenger å hjelpe hverandre. Og du har lov til å komme med behov, selvfølgelig. Herre, Jesus, jeg vil bare ha deg. Jesus, om jeg aldri noensinne ser, eller føler, eller opplever noe som helst, så likevel er du nok. Du er nok, Jesus. Du har frelst oss. Du ga ditt liv fullstendig. Du har gitt oss absolutt alt. Hva mer kan vi ønske oss? Vi får lov til å ha ditt rike her nede iblant oss. Du er sammen med oss. Du har sagt du skal aldri slippe oss, aldri forlate oss. Du har gitt oss den hellige ånd. Du har gitt oss alt vi trenger, på alle måter, og mer jeg trenger det egentlig. Hjelp oss ikke være så bortskjemte unger som bare roper hele tiden at vi skal ha mer godteri, mer godteri, mer godteri. Men takk Herre at det er nok godteri hos deg hele tiden, at det er lov å forvente at vi skal ha gode, sterke opplevelser. Herre, jeg ber om at du skal forløse latter her. Latter til helbredelse, glede og latter. Jesu navn. Det her, altså, det er, jeg vet ikke om du gjør sånn, men det er like med jeg spør om det. Kan du være så snill og kile noen? Noen er litt for alvorlige. Jesus. Jesus. Ja, la det boble i de som det trengs å boble oss. Jesus. Herre, jeg tror at du er her som den som er. Jesus. Du er her som lege, ja. Og du er her som den som virkelig bryter lenker og bånd. Du er utrolig god på det, bedre enn noen av oss. Og du er alt vi trenger. Så Herre, jeg ber om at du skal være vår Bethesda og dem. Hjelp oss til å hoppe opp i og drukne. Hele gjengen. Halleluja. Takk, Jesus. I deg. I deg. Og bare deg. Så det er du som skal ha ære, Jesus. Det er du som er verdig. Det er du som er vårt mål. Det er du som er vår hensikt. Det er du som er vårt liv. Så Hellige Ånd. Takk, Jesus. Hellige Ånd. Vi
Vis oss korset. Vis oss det offret som ble gitt. Vis oss vår verdi gjennom Jesu øyne. Vis oss at helbredelsen allerede er et faktum. Vis oss at alle lenker og bånd er brutt i Jesu navn. Herre, la salveoljen bare flyte. Flyte, flyte, flyte. Skjer deg, Jesus. Jesus.